Hvordan var det på skole i dag da? Bra? Så bra. Se. Jeg må... Hun har ikke svart meg, hun som... Hun som skulle sende meg de på keramikken. Synes du det virker gøy med keramikken egentlig? Se. Jeg har vært på sånn kurs. Og så... Oi! Ja. Jeg prøver å finne det der beviset. Det var sånn konsept på starten av året. Jeg må bare se. Ja. Man må ha sånn bevis, skjønner du. Og jeg husker ikke når jeg tok det. Det er så ja. Den her. Det var laget album. Sånn det finner jeg bare det albumet. Men, ja, så jeg fikk litt sånn, jeg var på sånn kurs som tok en halvtime, og så lærte vi liksom hvordan vi skulle behandle utstyr og sånn. Så det er at alle som har det må egentlig ha. Men det er jo bare et bilde på telefonen, det er jo ikke noe bilde av den tar. Så jeg prøver å enten, når jeg viser dette her, så går det til en sånn, jeg kommer inn, og så er det sånn, det er kjempemye som foregår, det går an å slå på noe. Folk spiller musikk, det er sånn kultursteder, så det er mange forskjellige musikk. Og alle folk gjør sånn en masse forskjellige, veldig kjent. Og så er det en sånn klasse. Først er jeg inn der man lager musikken, og legger fra meg legger sånn. Og så går jeg ut i klassen, og så viser jeg den, og så spør jeg, kan jeg få en klapp med deg? Ja, eller kan jeg få litt deilig? Og da får man det. Så greien er at hvis jeg får et bilde av den skikkelig, sånn her, så kan du bare og greien er at vi egentlig får litt også. Jeg ser det. Ja, du gjør det. Så jeg tror hvor gammel var det når du lærer det? Vi er reisende. Ja, gjør det. Du gjør ikke det.
Men jeg er 21. Du er høyere enn deg. Ser ikke. Ja. Kan du det da? Jeg kan jo sette meg da. Så hvis noen spør deg, så er det Ja, så det blir fint. Ja, det må du gjøre da, ja. Så jeg går an på eksempel, ja, det er borti der. Ja, det er litt bursdagen din nå. Hei. Jeg tror ikke du har spurt. Folk pleier. Ja. Er det to der, ja, takk. Hei, dere skal til. Ta meg med. Det er greit, takk. Til Ja, men jeg lurer på om jeg kan få sted på Marieborg. Du er nett hvis vi ikke får deg. Trondheim, ja. Så kan vi Hei, bare hei. gå inn, og så kan jeg hente leiren Hei, min. hei. Og så kan vi bare dele på den. Men det er litt sånn. Yes. Så her er det Ja. Og du skal til Rødheim. Ranheim. Ja. Jo, Takk. det kan jeg gjøre. Det er ikke så godt. Altså, det er altså bare... Jeg ringer henne. Nei, jeg ringer. Jeg skjønner ikke. Når du har vært alene, så har du vært... Men jeg er jo rett og slett svak. Men jeg har en annen som jeg kan Neste stasjon er Vikhammer. Ja. Men jeg tror ikke vi spør. Så er det litt og så kommer du sånn. Og så hadde vi for du tok jo kurset før desember. Så du må jo så det. Ja. Nei, du kan si det. Bra. Jeg visste noe du klarer. Jeg tviler på. Jeg pleier bare å vise det, og så er det bare sånn, ok. Ja. Avstigning høyre side. Jeg tror jeg gjør det. En gang. Så spør jeg. Se på ham. Men hun hadde ikke sett. Jeg har ikke sett. Hallo. Hvordan går det med deg? Jeg har spurt om jeg har besøk av søsteren min. Og så har jeg lyst til å ta henne med på keramikken. Og så lurte jeg på om jeg kunne fått bedre bevis og holde masse på det med. Tusen takk! Ja, tusen takk. Takk, takk. Jo, send det. Skal vi se. Da må jeg sende melding til noen. Vil du smile til noen så du får være... Så du heter Ingrid? Ok, skal jeg sende det til deg da? Dette her er 2025, så det er dataen vi tok.
Men hon som jeg egentlig skulle komme med, hun sa at hun hadde gjort dette når hun fikk besøke sin siste. Så det var sånn, jeg pratet med henne at jeg skulle besøke deg, så var jeg sånn, ja, prøv å finne ut av hva vi skal finne på. Og så var hun sånn, ja, det er sånn min der, så tykker vi jo lett å kjøre litt. Så var jeg sånn, hvordan? Hun har lyst til å kjøpe seg. Jeg bare fikk bevise det. Det er helt fint. Hvilket system? Jordbær og... Eller kan jeg kanskje også gjøre med jordbær og jordbær? Det er jo sånn. Er ikke du gira? Hva da? For å spise bær? Oi. Wow, ass. Mamma, ass. Hun fikser det. Ja, nei, mamma ringte meg og så sa hun sånn. Du må ikke si at jeg har sagt det. Eller sånn, hun sa sånn, det er så opptatt å spare penger, så dere må bruke penger. Det var godt. Neste stasjon er Ranheim. Nei, så spør du meg hva det er. Vent da, så smile. Eller du må smile, det er bedre. Smiler, smiler. Der har vi det. Jeg klarer ikke å smile. Jeg trodde jeg skulle på sånn. Å, vet jeg ikke. Han smiler. Jeg vet ikke helt hvor det skal gå av. Avstigning høyre side. I'm sitting in a public train. So when I'm sitting on public transportation, I'm not going to be talking out loud. And I had to use a second phone to type in, so it wasn't... If you come into a channel and you want to know who the person is, click on their bio. There is an about section in every channel where you can see who the person is, what they do. I have like 11 links on my bio where everything about me and what I do is on there. So when people come in here, they should know that.
That's what I do when I can watch somebody's broadcasts. What was the other comment? It's a little bit lagging. Yeah, you're damn right it is. Like, what did you expect? It's just my personal phone. Why don't you PayPal me several thousand Norwegian kroner so I can buy better equipment? So I'll have professional quality on my videos. Anyway, there are lots of trolls on the internet. I don't have a lot of time for that. But when people come in, I pinned the message welcome for everybody who comes in. I usually do live commentary, like I just talk. For instance, today I had a bit of a discussion with a couple of my students about whether it is already spring. I am not fooled by the snow having melted. I've lived here for like 25 years. I know that it's going to start snowing again pretty soon. And then we're going to have to wait weeks until it's all clear. So it's not spring, really. So we were battling with information. I told them spring starts on the 20th of March. And they told me, no, it starts on the 1st March. I think it's very healthy for us to have discussions and learn different perspectives. So I was telling them about how in Norway, people start the seasons on a different day. In Brazil, when it's winter here, it's summer in Brazil. When it's spring here, it's autumn in Brazil. In Australia, I remember spending Christmas. I think we went to Bondi. I knew a lot of people at the college where I studied, University of Western Sydney. And I think we went to Bondi Beach, or maybe Waterfall Beach. We went to the beach, I remember that, on the 26th of December that year. My first year there. It's really funny how people perceive things differently based on culture. To me, it was always normal to have my Christmases in the summer. And then when I moved to the United States, we spent beautiful Christmases in the winter. I think this neighborhood is really nice. I actually think it's nicer than Soapstad. I loved Soapstad when I came here. The apartments are fantastic. They're much bigger than the apartments here in Ranheim. But the quality of life here is better. Closer to town. I got to see more of the Norwegian culture in this neighborhood. So,
I reckon I learned more about the Norwegian culture and I saw more Norwegian people here. So if you go to a country, and this is what Dad taught me and my mom enforced. Go to the United States and you want to learn about the United States. So you should surround yourself with Americans so you can learn the culture. Go to Australia, learn the culture with the Australians. Norway, learn the culture with the Norwegians. I never understood, and forgive me if I'm ruffling some feathers with this one, but I never understood Brazilian people who live their lives in Norway, in the United States, in Australia, in New Zealand, but all of their friends are Brazilian. They don't know the language, they don't know anything about the country where they live because they surround themselves with people of their own country origins. So I don't understand that. So I've been here for 25 years. My husband's family is Norwegian, so I spent the first few years going to school to learn Norwegian, and I worked as a teacher. I worked at a hotel as well when I think I was still studying Norwegian. So I got to know a lot of Norwegians. I got to know the language, the culture. I do hang out with a couple of Brazilian people I know once in a while. But I don't understand people who only hang out with Brazilians when they are Brazilian living in a different country. And then they complain because they can't speak Norwegian, they can't speak English. It's because you don't practice. All you do is speak your own language all the time. So I'm going to pause this. Thank you for coming in, subscribing and all that. I need people to watch the rest of my videos, especially the interviews. The interviews, I take a lot of pride in the interviews because they're tailored for educational purposes.